Jeg heter Erik Berg og jobber i Rolsrud barnehage. I vår barnehage er vi 94 barn og 24 ansatte. I barnehagen vår serverer vi alle måltidene, så barna slipper å ha med seg matpakke. Vi er også stolte av at vi har vår egen barnehage i Sri Lanka. Dagens spørsmål er, hvor mange kommunale barnehager er det i Lørenskog?